alle de tingene som ligger på 1000, det er kjøpsalgoer. De driver og flytter seg hele tiden og lukker og lurer. Og så på andre siden så har vi 4000, det er en salgsalgo. Ja, det er vel det eneste som kan si helt åpent akkurat nå. I utgangspunktet så er det på en måte da altså et veddemål mellom hvem som vinner av disse to. Og som dere ser så ser jeg nesten ikke på selve handelen, men kun egentlig bare ordredybden, og så se hva som blingser. Altså hva skjer når A gjør sitt, og B gjør sitt. Og ja, skal vi se, hva er det egentlig som skjer her da? Ja, nå går det vanskelig å se gjennom min iPad. Men ja, selgersiden fylles opp. Det er vel basically det som er. Nå har jeg på en måte følt veddet på at 4000 algoen skal slå 1000 algoen. Det er på en måte dagen, eller akkurat veddemål akkurat nå. Og som jeg twittret om i sted, så var jo det en fascinerende sak hvor det lå 1,1 millioner aksjer på kjøp som lurte Nordnett sin kjøpsalgo. Det er en best algo, det vil si at den leter etter det beste prisen du kan få på en litt større post. Og ja, sånn går nå dagene. Det er en morsomt liten sak.